Du var med på første Birkebeinerrennet i 1993. Hva husker du fra den gangen? Birkebeinerritt i hvert fall, da, etter rennet. Men ja, jeg husker egentlig ikke så mye. Jeg har jo sett bilder i etterkant og sånn på hva jeg hadde på meg, hva slags sykkel jeg hadde og den biten der. Jeg hadde jo akkurat begynt å sykle da. Så ja, jeg husker at det første terrengpartiet var veldig annerledes. Sånn som var litt for meg den gangen vanskelig å sykle blant annet. Og jeg husker jeg måtte av og gå i den Rosinbakken. Det husker jeg. Så kan du si, ja, det er vel også at vi gikk i mål i Håkonshall inn i hallen da. Nå går vi i mål utenfor. Så det var det som jeg husker egentlig fra det rittet. Selv syklingen husker ikke så mye tå, sånn sett. Er det noen andre forandringer du har sett siden da? Ja, det er jo en del forandringer. Ja, kan si, nå er det jo forandret i år igjen med en sånn jubileumsløype. Kan si, ellers så har det jo vært forandringer, så det blir mindre teknisk i visse partier. Traséen har vært lagt om så den blir kjørt andre plasser enn noen ganger. Så det er jo, ja, det har jo vært en utvikling til at det har vært mindre teknisk, kanskje, og for å få med flere, det synes jeg er greit. Ja. Du har vært med på alle Birkebeinerrennene utenom ett. Hva er grunnen til det? Ja, jeg sa jo det for en del år siden at det eneste som kan stoppe meg fra å være med på rittet, var at jeg brekker et bein, og det gjorde jeg faktisk for 4 år siden, så det er rett bak senteret her, så var det ei som ikke så meg og kjørte på meg da, så jeg brakk beinet. Og det var kun 1,5 uker før rittet, og da ble det litt grann vanskelig å kjøre. Du deltar i Birken år etter år. Hva er grunnen til det? Nei, jeg har jo drivet aktivt med sykling siden i 93 da, og det er jo naturlig å være med på dette her rittet, for det er jo det er jo det største rittet i Norge. Jeg kjører, ja, jeg vet ikke, jeg kjører en god del ritt hvert år, og kan si det er naturlig for meg å være med på dette her også, da. Hvordan har du forberedt deg i år? Egentlig sånn som jeg alltid gjør. Kanskje, ja, jeg har vel kanskje trent enda litt bedre i år enn jeg har gjort på flere år, så jeg har vel hatt litt nedgang på formen min de siste årene, men i året har jeg fått litt oppgang igjen, så jeg har vel gjort en treningsjobb som har vært veldig bra. Jeg har sett litt tilbake på det jeg gjort før om året, og prøvd å gjøre litt av det jeg gjorde for 7-8 år siden, da jeg kanskje var 2-3 hakk bedre. Hvilke mål har du for årets Birkebeinerrenn? Nei, først og fremst det er jo målet at jeg skal komme feilfritt til Lillehammer. Og ja, jeg har jo et mål om at jeg skal vinne min aldersklasse og være med å kjempe i front i den pulje 1 da. Som egentlig har lyst til å kjøre lite, men jeg velger å kjøre i pulje 1 nå i år da. Hva er ditt beste minne fra Birken? Nei, det er egentlig litt vanskelig å si, men kan si at jeg har jo, det var jo verdenscuper i 2003, og da var jeg med å kjempe helt i front, og ja, jeg tok vel en spurtpris, og jeg ble nummer 3 sammenlag, så slik prestasjonsmessig og sånn, så var jo det høydepunktet da. Ellers så har jeg hatt flere ritt, og som jeg husker godt, det var jo en gang som, det var sånn vær som det var nå i 2010 blant annet, som jeg var med i front sammen med han som var verdensmester i maraton det året da, terrengmaraton, og det var en fin opplevelse, for da kjørte jeg liksom opp mot det jeg hadde inne da, så det var moro. Som erfaren birkebeiner, har du noen tips til de nye birkebeinerne? Ja, jeg kan si det er jo bare å forberede seg som til hvilket som helst annet ritt egentlig, men det er jo sånn som det blir nå da, med mye søle og sånn, så er det jo viktig å ha riktig bekledning så klart, også at du ikke tar noen sjanser og har sykkelen din smurt og sjekket at alt er i orden med skruer og ja, alt som er på sykkelen da, så du ikke møter noe uforutsett. Så kan si hvis du får litt tekniske problemer, så blir det mye verre å ordne da, kan si, når det er sånn som det er nå. Tusen takk for intervjuet, lykke til over fjellet. Hjertelig takk.